skjønte det ikke. Ja, altså det og så skal jeg ha en ja, de har sånn så jeg bare tar Velkommen alle sammen til vår lille bokhøst ved Rogaland Kunstsenter. Det er 7, ikke forfattere, men 7 kunsthåndverkere som presenterer arbeidene sine i utstillingen. For de som ikke har fått med seg brosjyren som ligger nede, så kan jeg fortelle at det er Elisabeth Alfstrand, Hjørdis Karland, Elisabeth Rydland Nilsen, Ruth Roland og Maria Bruk-Knudsen. Pluss 2 stykker som vi har her i dag, og det er Elise Fagerli og Stine Karsten. De har kommet helt av gårde fra Bergen for å være med i kveld, og det synes vi var veldig hyggelig. Det er en kunsthåndverkutstilling, men det er også en bokutstilling. Og egentlig så hører vel bokhøsten hjemme på noe helt annet enn galleriene. Det er som regel forlagene som tar seg av det hvert år. Først så tenkte jeg at i grunnen så var jo utstillingen en motsetning til den bokhøsten som vi finner fra forlagene. Men så har jeg i grunnen blitt enig med meg selv underveis under montering at det er slett ikke noen motsetning. Fordi om bøkene i seg selv, som her blir presentert som rene kunstverk og som unike bøker, så har de likevel noe med seg som har noe med bøkene som kommer ut og gjør også. Og det går jo både på, kanskje ikke så mye på utformingen, men på innhold. Nå vil dere som har vært rundt i utstillingen sikkert se at en hel del av bøkene har hverken tekst eller bilder. Og det er jo stort sett det vi forbinder med innhold i bøker. At det enten skal være det ene eller det andre, eller en kombinasjon. Og kunstnere har opp gjennom tidene vært ganske aktive med å illustrere bøker. Og fra helt gammelt av, veldig gammelt av, så har vi jo da håndverkere som vi ville kalle de i dag, men som nok den gangen kalte seg for kunstnere, som illustrerte bøker. Det dere har gjort, er at dere har jobbet med bøkene helt fra grunnen av, med et par unntak. Noen har faktisk endt opp hos profesjonelle bokbindere, altså håndverkere, for å utføre den siste delen av arbeidet. Det som er interessant med utstillingen, synes jeg, er at dere har greid å vise ikke bare innholdet i boken, men hva boken er, som et kommunikasjonsmiddel mennesker imellom, og også altså at den fungerer som en måte å gi signaler om mer enn akkurat det litterære. Sånn at noen av bøkene har jo endt opp til å bli rene utstillingsobjekter, altså skulptur, vil nå jeg kalle det da. Jeg synes objekt høres så kaldt og ufyselig ut. De er ganske unge, de som er med i denne utstillingen. Jo, vi får si det. Vi skal ikke gå helt nærmere inn på det, men jeg ser det i hvert fall på dere som en litt yngre generasjon. Cirka på rand i sin alder. Unge og friske. Flere av utstillerne er faktisk fremdeles i utdanningssituasjon, og det synes vi er interessant, fordi at i hvert fall sånn som de utstillerne blir plukket ut, så kan det se ut som at det har sprunget ut fra utdanningsmiljøet, det nåværende utdanningsmiljøet. Jeg har veldig lyst til å se på det som en spire til noe som kanskje kan skje fremover, nemlig at kunsthåndverkerne og gjerne også andre kunstnere tar dette med bok alvorlig. Det er et veldig interessant tema. Vi ser på utstillingen at det er blitt veldig interessante arbeider ut av det. Og jeg håper at ikke dere som jobber med det nå er gitt slipp på det. For de mener at det er masse utviklingsmuligheter også.
Og så siden det er høst, og siden det er om høsten vi setter det som skal bli noe til våren, så tenkte jeg at dere som da er representanter for de 7 utstillerne, dere skal få med dere noe som dere kan plante i jorden, og som til våren blir noe riktig vakkert, får jeg håpe. Det kan jo bli spennende for dere å se, men altså det skal plantes ute. Det blir ikke noe hvis du planter det inne, tror jeg. Så her er altså spirene til flere bokhøster fremover. Jeg vil gratulere dere begge to med dagen på vegne av de andre. Og tusen takk for at dere har levert flott arbeid. Så ble jeg sikkert veldig skuffet, ikke sant? Jeg har en blomst til dere.